Velkommen til mandag. I dag det mandag, og været ute sånn noenlunde. Jeg tror jeg pratet om at i går skulle vi ut på tur i dag, hvis at været var sånn noenlunde. Problemet bare det at vi har et lite bursdagsbarn i huset, og det et par andre tekniske problemer med posten. Jeg kommer tilbake med mer om det om litt. Først så skal vi se på om at vi finner klarer å... Og finn fram bursdagsbarnet. Bursdagsbarnet ble veldig, veldig redd for en ballong. Så det kan gå til å ligge og resten under senga på soverommet. Hvis vi begynner med kameraet på denne siden, så har vi en veldig mediesky katt settende der. Vi har også et stykke lite bursdagsbarn settende her. Du fisduggen som er veldig redd for ballonger. Og så har vi da anretningen han ser, som viser at han to år. Og sånn det. Selv med to lys på kaka. Ja, og de hadde blåst ut for at... Sterin og kake og sånt. Ja, kanskje like greit å få det gjort. Jeg har rått at jeg er i hvert fall veldig ivrig på å få smak på... Jeg har til med å ordne fat her. Ja, han blir sikkert veldig storveis for noe, og så mye også for den gjelden. Kan vi bare ta oss her et lite stykke til det? Ja, det kan jeg jo like greit. Fra den gjelden av kaka som de har plekket på. Der det er vår katt i nesa. Ja. Jep. Så... Det var en sånn bump her akkurat der som Mira var. Ja, for hun var den første som, men hun var litt, det var ikke meningen at hun skulle gjøre, hun skulle bare lukte på den, men så er nesen hennes litt lengre enn det hun selv tror, ja. Og så bunket hun bort i ting, og så av og til går det bra. Da er det en positiv opplevelse. Andre ganger, ikke fullt så bra. Og i dette tilfellet så tror jeg det var en positiv opplevelse. Ja. Så der, sånn. Aha. Og så må vi vel ha et tellitet. Ja. De må vel ha hversett, ja. for syns skyld. Ikke for at jeg tror de bør et så mye av kaka, da, men kremmen, kanskje. Og så er det bare å hoppe opp og servere. Hei, bursdagspusen. Skal bursdagspusen ha kake? Ja. Skal du ha hvit krem, som er favoritten din? Samira. Samira forsvann. Neida. Hun var ikke så langt unna. Den store katten får det store kakestykket. Ja, men har ikke vi fastslået at det er mest bare fluff på han, Ratata? Det er i så fall siden 5 kilo med fluff. Da skulle vi ta det her kakestykket. Det var hans kakestykke. Katt. Men det går ut ifra at det skal være noe til oss også. Ja da, og siden katten sleker på den siden, så... Så snur vi kaka. Så tar vi fra denne siden. De har vel neppe noen veldig alvorlige bakterier, men... Nei, og de er jo stort sett å... Da holdt på å si slekka på oss også på en daglig basis, men... I hvert fall på det. Ja. For min del, det kan bli klisjått og sånt. Det der? Men dette er Ratata sin første bursdag her. Andre? Det feirer vi den første bursdagen hans her. Ja, storhøst. Det kan jeg ikke huske. Hadde han kake da? Ja, med hvit krem. Og alt? Ja. Men da tar du insert et bilde i turdent på siden her nå. Og så ser vi hvordan det var sånn ut, for det kan ikke... Du skal ta bilder. Ja, det er du som... Det er et ansvar. Men kake med hvit krem og tutti frutti strøssel. Ja, men da blir det bra. Etter et kjempegodt lite kakestøke, det ble faktisk bare ett kakestøke, for at vi prøver å moderere oss selv i den forstand. Så kan jeg begynne å nevne det som jeg begynte på her i sted, med posten og det. Yes, for det at du skjønner det at jeg var ferdig å redigere til vloggen, til klokka var rundt om 10. Og den var ferdig opplastet og fiksferdig og helt sånn til klokka var 10:30. Revolusjonerende, ikke sant? Jo, ganske så revolusjonerende. Nå er klokka 15:15, kvart over 3. Og her setter vi. Hvorfor? For at vi venter på posten. For at posten, hjelpes med. Fordi så er det normalt at folk skal sette hjemme fra klokka er 7 om morgenen til klokka er 17 om kvelden ettermiddagen. For å vente på dem. Og at de kanskje kommer en gang imellom de to klokkeslettene. Fantastisk bra, ikke sant? Jo da, det er kjempebra det. Ikke nok med det. Men vi må også til Prestøy og hente mer post i dag. Så når vi er ferdige å sette og vente på posten her, jep, da må vi til Prestøy og hente post. Jeg var ikke før ferdig med det kleppet der jeg satt, og sa da at posten og bla bla bla.
Så kjem posten. Ja da, så vi har fått pakke og sånt, pakke A levert, en del post. Så det blir unboxing i dag også. Men ja, og så kan jeg også adressere deg for at det er sikkert noen snakker på. Men kan ikke bare posten sette igjen pakka på døra? En, de setter ikke på døra, de setter på trappa, opp med døra. Men jeg vet ikke hvorfor det heter på døra, for det er at våre dør går i hvert fall inn i karmen, så det går ikke an å sette noe på den i det hele tatt. Kanskje de klarer å balansere det på. Kan være det samme. Uansett. Nei, de kan ikke det. Av og til kan de det, av og til kan de det ikke. Og det er helt random. Alt etter hvem som kjører ruta, hvordan været er, hvordan formen er, hvordan pakker som kommer. Altså, det er helt tilfeldig. Så det går ikke an å gjøre det heller. Vi bruker å skrive en lapp og henge på døra. Kjære postbud, vær støt og sett pakkene igjen for at vi er ikke hjemme. Av og til gjør de det. Andre ganger så tar de det meste til Prestøy, og så må vi kjøre hente uansett. Så derfor valgte vi å sette hjemme i dag og vente på de. Og yes, det tar... Vi har gått en time nå bare for å komme oss tur i et tur til Prestøy. Så skal vi innom moderen en tur, dersom hun er hjemme da. Jeg har glemt å sjekke det. Det burde ha gjort, men det var det ikke gjort. Så, ja, jeg leier turposten. Åh, det var ingen idé. Men før jeg irriterer meg for mye til posten, så har det viktigste som kunne skje i dag, med unntak av hvit krem på en kake, for bursdagsbarnet skjedd. Han har nemlig fått pakke i posten. Kake? Bursdagsbarnet ser veldig ivrig ut. Jeg tror det er den delen av gaven han har sett som stakk opp. Ja, for kattungen som han er, så er han veldig glad i det. Åh, ja. Men her er mer. Er du så Primis. Heldig? Vi bare legger ned posen. Ja, det er kanskje lurer oss før. Men dette var før spennende, spør han. Dreamies. Masse dreamies. Og så... Får du noe mer? Skal du få hva det kan være for noe? Skal vi åpne hele den? Han ser jo i hvert fall veldig spent ut på det der. Han har vært litt ivrig. Hva det er for noe? Det er catnipstoff. Det er en pose. Det står Happy Keep Smiling med dinosaur på. Det er catnip. Oppi. Jeg skulle ikke si det. Det er catnip. Da er det bare å vente til det kommer en labb eller en klaffende kjeft. Og du får de reke. Og en fisk. Og en donut. Ja, det stod noe i stil med det vi bruker å gjette. Var det så mange oppi der? En dinosaur. Fire oppi. Og så en pose som knirker som jeg kan stoppe de oppi der, så han kan jobbe med å få de ut selv. Det hørtes egentlig ganske bra ut. Han har gått i tur og brukt den lille nøtta si. Men med et stykke veldig fornøyd bursdagspus, og en relativt fornøyd søster, så skal han få lov til å leke i fred med de catnip-greiene. Så skal vi ta og se om vi klarer å knote oss til Prestøy og få hente posten. Og ikke minst ha et steikende... kraftig alvorsord med innehaver av skjellstasjonen, som ikke har oppdatert noen plasser at de har forandret åpningstiden. Ei heller av posten det, og posten har allerede kjeftet på i dag, så de vet om det. Da er vi endelig klar, og jeg sier endelig for at for våre stil så har det gått relativt lang tid siden forrige klipp. Men nå er vi på tur til Prestøy, for således å få hente posten igjen. Da setter vi her igjen. Ja. Det gjør vi. Men denne gangen så fikk vi posten. Ja, det har jeg fått. Få alt som du har kommet i hvert fall. Neste kommer ikke før på torsdag. Fantastisk flott i verden. For at... Så hvis du ser borti fra PostNord-pakken, så kommer det bare i morgen. Ja, men den overlever ikke til torsdag. Kanskje, så franske ikke det er noen USB-hubber som vi trenger øyeblikkelig, og er nødt til for å hente. Nettopp. For du vet at det er bare å sende til 8290. Nei, det er teoretisk umulig i Norge. Skutvik eksisterer ikke på Norges karte. Og her inne er det ikke interessert i å betale regninger for bomturen som vi kjørte på lørdagen. Sånn at den skal jeg ta og sende til Posten Norge AS. Jeg skal holde dere oppdatert på det. Se hvordan det går. For jeg vil tippe at vi ikke kommer til å få noe penger for den turen vi kjørte. For de er jo ikke ansvarlige for å holde Facebook-siden sine oppdatert. Ikke det hele tatt. Eller postappen. Kommunikasjon bedrifter i mellom. Ja, eksisterer ikke. Nei, i hvert fall, vi har fått det vi skulle nå, og alt er bare velstand. Nå skal vi en snart tur inn i modern. Skjer det noe der, så jeg har med kamera, så vi plukker det frem hvis det er noe behov for det. Hvis ikke, så enten så ses vi der, så ses vi på Skutvik. Kanskje det er bare så å si. Etter en ellers lite interessant tur.
Så vi kom oss tilbake med posten. Og vi var innom modern, men det skjedde fint lite der. Vi satte fra oss et par kakestokker og litt cookies og sånne ting. Og satt og pratet litt en times tid eller noe sånt. Og så var det ikke noe mer som skjedde der. Men nå er vi hjemme, nå skal vi inn, nå skal vi ha unboxing, og alt blir bare bra velstand. Her har vi ei eske fra Adlibris, og så har vi ei katt som sitter på ei eske fra et eller annet Oluf. Og så har vi noe der, og så har vi noe der, og så har vi enda mer der. Og slapp helt av. Vi skal ikke åpne alle på kamera. Det er litt grann coaxing, så fikk vi kattene ned av bordet, eller av eskene teknisk sett. Og Adlibris, det er bare skriveblokket og sånt for vloggbruk og matlaging og alt mulig sånt, så det er veldig uinteressant. Den lille som ligger på toppen skal vi derimot åpne, og den som er under skal vi også åpne. Og antageligvis også den, men ikke den, for den er bare rett og slett kaffe. Kaffe. Og hvor interessant det er en måtte være, så er det verskelig kjedelig. Og sånn, så var det plutselig klart til pakkeåpning. Jeg har halvveis gjort så litt grann med det her. Ja, men jeg har kuttet den litt opp. For enkelhet, det er virkelig ikke noe spennende. Neida, det her, det er... Men det er veldig viktig. Ja, det er veldig viktig. Vi har jo bestemt oss for at vi skal spise litt bedre frokost enn til to ganger i uka. Ja. Og det her ser ikke ut som det jeg har bestilt. Nei. Jeg har ikke bestilt kokoskrem. Det kan jo bli veldig spennende å prøve da. Jeg har ikke bestilt 4 bokser kokoskrem. Så... Enda mer kokosnøttkrem, så da er det sikkert en eller annen plass rar. Jeg tror virkelig ikke du trenger å åpne den. Det er akkurat det samme. Jeg skulle til å si det hvis jeg hadde ikke blitt avbrutt, så skulle jeg si at det er sikkert mer akkurat det samme. Men... Det står på bakseddelen også. Nei, jeg har slast bakseddelen. På bakseddelen står, for jeg har bestilt Mississippi Bell sin pannekakesirup. Ja. Fordi at her nede på butikken så får vi kjøpt en sånn 2 dl pitteliter glassflaske til blodpenger, bedre kjent som 104 kroner. Og på bakseddelen står det at det er det skal være? På bakseddelen så står det Mississippi Bell pannekakesirup 710 ml. Noen har ikke klart å lese det, og så tatt det fra hyllen og lagt det ned i det. For halve poenget var at det skulle være en sånn stor flaske Mississippi Bell, det er det samme som 3 flasker av de små du får kjøpt her. Ja, men så vi setter i sånn at kameraet ser det. Så er det du har bestilt inn i hopetallet, jeg tror det er skokrem, men det er kokoskrem. Ja, men det følger med da en oppskrift på Thai Green Curry, så det her må jo prøves. Nei, det der er den får de komme og hente. Og så får de... Jeg blir ikke å sende tilbake. Nei, da får de sende en sånn returlappeteng i så fall. Men jo, ok. Jeg skal kontakte Ole Florensen i morgen. Jeg tror det. Men i kjent stil så må vi plages. Ja. Altså, det er litt av livet i Norda. Det er litt av sjarmen man bor her. Men da er det bare 2 pakker igjen, ja. Den ene som du skal åpne, og den andre som jeg skal åpne. Ja, dette er da fra Blivaker. Ja, det høres for, mer annerledes ut. Som vanlig, når man blir fri for noe, så blir man fri for alt på en gang. Det er derfor at du har kjøpt inn alt på en gang. Nei, det er det jeg ikke har gjort. Men alt ble fritt på en gang. Så. Relativt typisk, ja. Men først, jeg har kjøpt meg en liten godbit her som jeg hadde lyst på. Sjokolade? Nei. Det er bronzer. Det er fra merket Catrice, men det er jo Marie fra Aristocats som er en av mine favoritt Disney-filmer. Mm-hmm. Og en jeg også. Ja, ja. I litt av pusi. Selv sagt. Ja. Og så har vi en eyeliner. Og så tydeligvis øynbrynsgelé som jeg har fått med gratis. Og en leppestift også med Marie på. Så da kan du kattifisere deg selv. Da kan jeg kattifisere meg selv. Litt skjønnhetsprodukter. Aha. Men det jeg var fri for var hudpleie. Så der var det viktigste. Og så fant jeg et stekende godt tilbud på hudpleie fra klinikk hos Blivaker. Så jeg kan jo prøve å se om jeg får den helt åpen. Det fartes med i toalettmåpet. Toalettmåpet? Skal jeg fortelle dere hva jeg kaller de her toalettmåpen for? Jeg kaller de for det som de skal hit på nordnorsk, i dassmåpet. Okay. Den gangen jeg begynner å si at jeg skal på toalettet, da flytter jeg sørover. Men det er greit nok. I hvert fall så har vi diverse hudpleier inni her. Så, som de har pakket inn selv, eller som kom i en sånn sett, sikkert.
Jeg tror det har kommet i et satt fra klinik. Jeg har sett det saltes flere plasser. Så, men her er rens, her er nattkrem, her er leppestift, her er mascara, her er dagkrem, her er rens, her er øyekrem. Her er alt man trenger egentlig til å stelle seg selv om morgen og kvelden. Så i hvert fall, dette var det. Ny dassmappe, ny rens, det eneste jeg har noe igjen ut av. Og så da sminkefjerner, dagkrem, nattkrem, øyekrem. Ny mascara, den har jeg aldri testet, så det gleder jeg meg til. Ny leppestift, heller aldri testet. Også da bronzer, leppestift med Marie, eyeliner, og en brynskrem jeg fikk i gave for at jeg handlet fra det merket for over 150 kroner og sånt. Så dette er da komplett sett til det alt jeg trenger, dekk mine behov, i hvert fall i et par måneder fremover. Da er det vel min tur, og jeg har bare en sånn lite eske her, ja. Men jeg tror denne eska her er relativt spennende, den også, i hvert fall noe som jeg potensielt sett ser frem til. Ja, jeg tror, jeg vet at jeg ser frem til alt som er i denne eska der. Alt? Ja da, det er en liten overraskelse. Ja, for jeg synes det var litt rundt for tungt til å være de tingene som vi har pratet om, skjønner du, så... Kan jo hende jeg har sendt feil de også. Ja, det skulle i hvert fall ikke forbevise meg. Jeg skal ta opp først herifra da. Du får ta opp det som vi begge vet er oppi der. Og det vi begge vet er oppi der er nå en Carolina Reaper som er verdens sterkeste chili, og det er en sånn hot chili challenge ting. Hot chip challenge. Men dette vet jeg ikke hva det er for noe. Du vet selvfølgelig hva det er for noe. Jeg vet hva det er for noe. Jeg vet du kommer til å bli glad for det. Ja, nå ser du jo hva det er for noe. Og det er sist jeg hadde dette, det er Red Bull Thai. Det var i Sverige. Ja. Det var du som kjøpte. Ja. Og det... Da rakk du det ikke i Sverige. De hadde tatt meg fra Sverige hit, for vi var ikke i lag i Sverige. Nei, det vet jeg. For jeg husker jeg kjøpte det i Sverige, men det var for de tid. Så det er mange, mange år siden. Men jeg husker jeg faktisk det her fra det. Og det er også lang tid siden. Jeg husker ikke hva tid det var. 2008, tror jeg det var. Eller 2009. Ja, rundt om der omkring. I hvert fall så er det Red Bull på steroider. Nå begynner jeg nesten i reversert rekkefølge. Ja, først om. Jep. Grunnen til det er for deg at på TV-en så er det bursdagsbarnet som har fått gaven sin. Fra oss og Myra. Ja, og det han har fått er pøssenboots. Eller pus med stavler. Ja, jeg foretrekte da på engelsk, men uansett, i hvert fall. Så det er det som står på TV-en, det er det vi skal se, den er på 1 time og 30 minutter fra 2012, omgivligvis, så fanns ikke noe annet pop-up på skjermen akkurat nå. Og på bordet så er maten. Ja. Fordi at du har hatt ekstra pepperoni, og ikke minst hot stuff. Ja, ja. Så, en skikkelig hot pizza. Som vi har gjort enda hotere. Mhm. Og det er marginalt hvor hot den egentlig er da. Men timelapse på, og TV på. Og gardinene er ikke trekt for deg at nå er det begynt å bli såpass mørkt at vi faktisk kan se noe uten å trekke for deg for dumprette gardinene. No. Så det skal bli spennende. Jeg vet det er en lampett som driver på skjen, som driver på å irritere meg fra Petter Forstand, men... jeg ser den ikke. Nei, nettopp. Det driver bare på å plage med. Men vi kan mitigate dem og trekke litt for en gardin. Men da er det timelapse og natt. Snurrfilm. Yes. Film på oss. Det ble film. Og Ratata ble fornøyd. Den var litt skummel i enkelte partier. Enkelte scener var veldig skummel. Men av fisluggen. Han er en av de største fisluggene på planeten, det skal han ha. Det var en veldig koselig film. Jo da, jo da. Det var artig med litt avveksling. Ja, en artig avveksling fra CSI Miami. Men det ble CSI Miami på oss i dag også.
sesongåpning til og med. Jep, de for til Rio. Ja. Så, og det er i Amerika. Mm-hmm. I sørlige delen. Jep. Så det var en ordentlig amerikansk episode. Mm-hmm. Både fra Miami i USA og fra Rio de Janeiro i Brasil. Så det var jo artig. Men i hvert fall, klokka begynner vi sent. Klokka begynner vi sent, og det blir på tide å pelse i seg. Nysj. Og grunnen til at jeg sier nysj, er for at det var en fyr som kjøpte seg en iPad på en Apple Store i California, tror jeg det var. Og så måtte han levere den tilbake, og så har han bare skrevet en lapp, wife said no. Og så fikk han den i retur fra Apple, der det sto, Apple said yes. Så fikk jeg en gratis iPad med det da. Jeg vil tippe det et PR-stunt, men uansett var det litt bra. Men klokka er 23.10, og det er absolutt på tide å komme seg i seng. Så det har vært en relativt lang og til dels kjedelig dag med å sette vent på posten. Ikke minst kjøre og hente posten. Det begynner å bli en heltidsjobb for oss for å kjøre og hente igjen posten. Og ser ut som det repeterer seg i morgen. Og på torsdagen. Så det skal jo bli stekens artig. Men den tid og den sorg. Med det så sier jeg rett og slett bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.